Mitt navn er Lisbeth Iversen, og jeg er så heldig å få lede samarbeidsrådet i nettverket Med hjerte for Arendal. Det er et nettverk mellom kommune, frivillighet, næringsliv, kulturliv, for å gjøre Arendal til en enda bedre kommune å bo i. I dette prosjektet Forte SMS så har vi vært en rekke engasjerte mennesker som har søkt om midler nettopp for å oppfylle drømmer for barn og unge som kanskje ikke har så mange aktiviteter å være med på, eller som har vanskelig for å få lov å være med. Og vi håper at dette prosjektet kan styrke samarbeidet i Arendal, gjøre det bra for barn og unge å vokse opp, og gi dem muligheter både i nettverk, i idrett og i aktiviteter.